Hammerfest, Hammerfest, Hammerfest. Jag digger Hammerfest. Boo! Åh, det blir kekt. Nå flyr vi til Tromsø, så skal vi fly til Hammerfest. Dette er første gang jeg flyr til den spillet. Veldig spennende. For sale, hot ciabatta, sandwiches, cold drinks. Vi koser oss nå. Yes! Sånn Kurt og Erik kom for sent til flyet fordi de ble sittende og se på Tom og Jerry på flyplassen. Hvis du lurer på hvorfor vi sitter på et nytt fly nå, sånn lite, så skal jeg fortelle det. For nå er vi i Tromsø og skal fly videre til Hammerfest. Oi. Som du ser, jeg har tatt med flybrillene mine. Dette er god TV. Nei, det er ikke. Men dette er god TV. Hørte det dunket, det var god TV. Det var god TV. Se her da. Det er veldig funnig, da. Jeg har fanget Joachim og Christian. Oi, der! Oi! Det er første rockkonsert i dette nydelige bygget. Det koster 30 millioner å bygge dette her, forresten. Nei. Første rockkonsert i et bygg til 30 millioner. Det er Jetcamp, ikke Metallica, ikke Guns N' Roses. Det er Pony, det er fucking pirate. Knut, er dette din bokse? For at vi finner sånn, nå ligger det en bokse backstage, så nå er det sånn bokse i bilen. Wake me up, now break it up, oh. Siste konsert med Iben i magen. Yes! Vi er klar. Vi er klar. Ok, nå går vi på da. Vent. Jeg er klar. Hallo! Nå har vi nettopp avsluttet en fantastisk konsert med Pony the Pirate som har vært her i Hammerfest og gjort furore. De har lagt byen for sine føtter. Så hvis dere skal på konsert noen gang, så er det Pony the Pirate som er bandet. Yes, baby! Det var kult, men nå har vi sovet natt i Hammerfest og var inne og lagt i fors bagasjen, så nå er vi klar for sightseeing her i Hammerfest. Det er fryktelig dyrt å ringe fra Hammerfest og hjem. Vi må ringe over Sverige, på en måte. Hei! Da får vi en telefonkjøst. Ja, nå er vi i Hammerfest. Nei, Kurt klager litt over god TV, men se dere ut da. I Hammerfest, det skjer jo ingenting. Du er et levende reinsdyr, jo. Jeg ser det. Gud i land. Erik, det er ikke stammer, da. Det er ikke stammer. Det er ikke stammer. Shit. Du tar det god TV. Ja. Ja, det er sånn her. Det er ikke farlig å bli stanget sånn. Det ser ut som et kosedyr. Ja, det er sånn tulledyr. Nå skal vi på fjelltur. Jeg har tippt 5 hopp, jeg tippte 10, 1 og 8, og du tippte 2. Krise. Måtte jeg på basen, så bare deppet han ur midt i lufta. Det er sånn at mange har gjort den feilen at de glemmer å teipe igjen basen. Altså, det er sånn greier hvis du ikke teiper den, så plutselig bare buh-buh, og så får du den en bask midt i hodet. Ja, det var alt for denne gang. Da er det bare gjenstår for oss å si tusen takk for nå. Og velkommen natt til neste sending som kommer ut om laget i veke. Samme kanal. Samme stad. Og de samme kjedelige folka. Ja, dem. Takk for i dag, takk for i dag.